Hei! Ja, nå har jeg hygget meg veldig. Hvis du husker, så visste jeg denne. Det var Maises lille syetui, hvor hun, skal vi se, som man kan se, det er ganske tykk sånn filt som hun har brukt til å sy det. Og det var jo inspirasjon for meg til å sy et etui selv. Og det har jeg gjort. Og sånn ser det ut. Det er med plass til 19 saks nedi. Og jeg har satt på en trykknapp, sånn at jeg kan lukke det. Skal vi se. Og så har jeg dekorert det på, med en fot som gjør at du kan sy med garn, frihåndsy. Så jeg har liksom invitert noen sånne grankvister, skal vi bare kalle det. Så har jeg sydd noen små filt blomster på med noen små perler. Og så, hvis du ser, så ble jeg, det kommer jeg til å vise i blogginnlegget, jeg ble ikke helt fornøyd. Altså, den flappen er jo egentlig ikke så stor. Den er jo ganske liten, egentlig. Og jeg overvurderte kanskje litt hvor mye plass jeg kunne ha på selve den her flappen. Og også det at når den bukkes rundt, så ser du, så ble jo liksom ganske mye av dekoren på baksiden. Så det kan man tenke litt over. Kanskje tegne av. Jeg gjorde det også, tegnet av rundt selve mønstret, og så prøvde jeg å tegne liksom hvordan det skulle være. Men det ble ikke sånn helt innertid allikevel. Så jeg lagde denne. Og som du ser, så har jeg også lagd fôr inni. Det viser jeg på blogginnlegget, hvordan jeg har gjort det. Det blir litt håndsøm. Og jeg valgte å bruke en slags sånn liten gummidupp som jeg har, som jeg lagde sånn at det ble litt ekstra dekor da. Meise, hun har jo da knapp og knapphull. Kanskje like greit egentlig å ha det, men det er gøy å lage litt forskjellig dekor. Så jeg prøvde også å lage en litt annen variant, og her kan du se, dette skulle da bli et slags stilisert juletre. Men også fordi at tingene liksom blir litt på toppen, og så går de litt ned, så derfor så vet jeg ikke helt, jeg ble ikke helt fornøyd med det. Og her forlenget jeg faktisk flappen, sånn at den blir litt lengre enn det den er på den andre. Pluss at på denne så lagde jeg også, jeg hadde jo ikke noe sømmånd til opprinnelig, så derfor så ble den her litt mindre. Men egentlig veldig grei. Du kan ha noen sakser nedi, trådsneller, eller du kan ha leppestiften der, hvis den alltid forsvinner nedi en stor veske. Så det er en sånn grei liten veske som man kan bruke. Og veldig enkel å sy da. Det man skal bare tenke på, det er jo hvordan man skal lage disse dekorasjonene. Og som du ser her, så er det jo egentlig utrolig greit. Men det stoffet som jeg valgte å bruke, det var noe som jeg fant på Stoff og Stil. Ikke så kraftig, men jeg synes det fungerer fint. Så her ser du, sånn ser den ut. Og så er det jo bare å sy det sammen i sidene. Og så brette, sånn at du får sy den bunnen også. Og da blir det sånn som det der. Ja. Så en veldig søt gave til noen som er glad i å sy, eller du kan jo fylle med hva du vil. Men veldig hyggelig og hurtig å lage. Og det er sånn, det var litt håndsøm. Det pleier jeg jo for det meste å unngå. Men det var faktisk veldig hyggelig å kunne sitte sånn og pusle litt. Nå, liksom mot jul, så behøver ikke alt å gå så fort hele tiden. Ja. Så det tenkte jeg egentlig at jeg skulle bare vise. Jeg holder på å lage blogginnlegget, og der vil du kunne få downloadet mønstret til det etuiet. Og så kan du jo selv sy det. Veldig gøy å sy det med barn. Også veldig hyggelig bare å sitte for seg selv og lage noe. Så ja, men det tror jeg egentlig var bare det jeg hadde lyst til å vise. Blogginnlegget kommer litt senere i kveld. Jeg fikk plutselig litt ekstra å gjøre nå, så, men som sagt,
I kveld får du mønster og blogginnlegg, sånn at du kan gå I gang med å sy dette selv, hvis du har lyst til det. Så vil jeg ønske deg en riktig, riktig kreativ kveld, og så håper jeg du nyter førjulstiden litt, og ikke stresser alt for mye. Hei, hei! Oops.